For noen år siden var jeg av en rettelig intens læsluskeie i USA. Og en av oppgavene som heter her skeie krautet, var at jeg skulle fylle et spurnarblev ut, åren skeie byrja. Og det var 140 spurningar om meg sjølvan, om mine personsmennesker, om hvordan jeg lever og arbeider sammen ved øren følge. Og de sfærene skulle så være brukt i en personsgreining om meg sjølvan. Så at jeg kunne få en avbending om hvordan jeg hvor min personmenneske og eisende hvordan jeg lærer at be at livet og eisende at arbeide sammen ved øren følge. Så da jeg så kom av dette skeie, så hittet jeg sjående salarfrøyingen som skal teka meg i jøknen, urslitene av røntene, og vi sitter og nyer, og han teker papyrene fram, og han sier, jeg vant til skåre i fullt stiatel. 100%. Tutsi av tutsi. Fantastisk sammen. Men det var den skreiva veien. Og her stod jeg helt alt stod så utrolig vel til meg. Jeg helt at jeg var som personer som var bare simpelthen så litt latter at livet sammen vi, og arbeide sammen vi, og jeg helt at min personsmenneske var bare, hun rulla jeg bare. Inntil knappt jeg fikk en kjelkende innlid inn i verleggen av meg selv og for jeg var. Jeg har møtt meg selv så høyt, og jeg har sett meg så høymål i løven at ikke mennesker kunne klare det. Og vet du hva jeg fikk vite? Jeg fikk vite fra salarprøvingen, og han sette en iverskrift i hvor det var, og han sier bare at du et perfect fake. Du helt og aldeles og ektavers. Det var sånn karlags omfevning som jeg fikk han det der. Min kjølsoppfædan, og min fædan av livet her tidsi, var pura følsk. Jeg er ikke ammen her, jeg er ikke ammen til det her. Jeg bare sier at det et godt høvesetikken å sabbe av et pastor. Nå kunne de si at det til vysendalige prekva at det som er rettelig forstyrret av oss. Utvinnen. Ok? Hvis du vil jeg til her.